øyedetektemaskin som heter iDetect. Den leser øynene til personen som tar testen. Når du og jeg lyver, så vil blant annet pupillene våre bli større. Og vi vil også bevege visse muskler og sånne ting rundt øynene våre. Denne datamaskinen tar 60 bilder i sekundet av øynene og kan se om du eller jeg lyver. Denne testen kan brukes til å finne ut om utroskap. Vi kan undersøke om CV-en din er ekte, eller om du lyver om CV-en din. Man kan finne ut hva som helst nesten. Testen krever ikke noen kabler og er ganske enkel. Den tar ca. 30 minutter. De aller fleste som er ærlige vil ikke ha noe problem med å ta den testen, fordi at de syns det er fint at du og jeg finner sannhetene. De som har noe å skjule, vil kanskje ikke synes den er like gøy. Men noen vil jo prøve seg for det. Det tar ca. 1 time før man får resultatene av testen. Kontakt etterforskeren i dag, så kan du, eller en du kjenner, ta testen hos oss.